Så du blir svimmel. Ja, ta 30 ganger 45. Skikkelig fort. Fort til deg, men. Ja, det er mulig. Fort til deg! Jo, det er mulig. Det er litt små for den. Ikke gå inn der, da. Ja, jeg begynner å gå med bakken snart. Nei, snart. 10 runder til. 9, 8, 7, 6, 9, 5, 3, 2, 1. Ned bakken, ned bakken. Ned bakken. Ned bakken. Ha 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 ha.